Så vet vi jo alle at det er mange som har tatt det ordet for å droppe vind til lands de siste månedene. Senest i dag så tror jeg det var Rødt som var ute og sa at dette burde nå være passé. Så er det jo da at man har et alternativ til havs. Der trenger man jo ikke bygge de veldig store veiene som noen som på en måte tar arealet, men det har også sine sider. Vi skal høre mer fra Tande. Du får komme opp her nå. Jon Olav Gjæver Tande, du er jo sjefforsker på SINTEF her i Trondheim. Og du skal simpelthen fortelle oss hvor langt har man kommet i forskningen på vind til havs? Hva gjenstår? Til lands er jo nå vinden rett og slett lønnsom. Til havs gjenstår det jo ganske mye før man er kommet så langt. Vær så god, Tande. Takk skal du ha. Skal vi se. Skal jeg stå riktig? Jeg tenkte jeg skulle starte med å vise et bilde av hvordan havvind kan se ut. Og havvind er jo mange ting, og det er viktig å være litt presis når man snakker om havvind. Det finnes generelt to typer havvind. Det finnes havvind som flyter, sånn som Hywind, en norsk utviklet teknologi med flytere. Eller det finnes bunnfast havvind. Og da står vindkraftverkene på bunnen av havet, og så har de bare høye tårn de står på, og høye fundament de står på, av forskjellige typer. Og når man snakker om havvind, så er det bygd ut mest bunnfast havvind, altså havvind som står på bunnen. Og så er det bygd ut noen få enkeltturbiner med flytende havvind. Så det er en teknologi i en veldig tidlig fase. Men vi har holdt på med det ganske lenge. Det er fra en modelltest av havvindteknologien som nå er installert utenfor Skottland, 30 MW havvindpark, flytende havvindpark, verdens største flytende havvindpark. Den ble testet på SINTEF i 2005. Der ble altså kontrollsystemet for den havvindturbinen utviklet. Og så er visjonen selvfølgelig fremover mot 2050 at vi skal ha et avkarbonisert Europa. Da kan vi få et nett sånn som det er med store havvindparker, både bunnfast og flytende, som forsyner vind til Europa, både fra Norge, men også ellers ute i Nordsjøbassenget og ellers i havet. Litt enkelt sagt så kan man si at havvind i dag, det som landvind var i år 2000. Hvis vi snakker om installert kapasitet globalt sett. Og i år 2000 så hadde jeg installert ca. 17 gigawatt landvind totalt i verden. Litt grann mindre, for det var bittelitt grann havvind i 2000 også. I dag, denne grafen går opp til 2014, men i dag i 2019 så er det ca. 600 gigawatt. Så installert 580 gigawatt siden 2000. Og sett det i sammenheng så er det vel installert kapasitet i Norge i dag i ca. 30 eller noe sånt. Totalt med vannkraften vår. Så det er ganske mye. Det installeres ca. 50 gigawatt hvert år med ny vindkraft i verden. Altså om vi trenger dobbelt så mye installert kapasitet som vi gjør i hele Norge med vannkraften vår, hvert år i vindkraft i verden. Hvis havvind følger samme utvikling de neste årene som landvind har gjort de forrige 20 årene, så vil havvind bli ganske stort i 2040 og i 2050. Jeg tror at hvis vi skal ha, eller de har et scenario på hvordan, hvis vi skal nå halvannengradersmålet, så det er et sånt scenario vi må bygge ut. Da vil sol være den største kraftkilden målt installert kapasitet i verden i 2040. Så vind, så gass, vannkraft og så videre. Hvor stor andel havvind vil være her? Avhengig egentlig av hva havvind vil koste i forhold til landvind. Og hvor mye det koster vil jo avhengig av blant annet hvor mye vi forsker på det. Men også om vi bygger ut. Hvis vi ikke bygger ut en havvind, så blir det heller ikke noe billigere. Equinor er helt i tet på flytende havvind. De er stor på havvind generelt, og så er de helt i tet på flytende havvind.
Den bygde verdens første flytende turbin, som ble satt opp her i Norge. Og de har bygd verdens første flytende havvindpark, som er satt opp i Skottland. Og de ønsker å bygge verdens første flytende havvindpark utenfor Norge igjen, til forsyning av olje- og gasskraftverk, for å få ned utslipp fra det. Og den vil ta en beslutning antageligvis nå for sommeren. Det vil være en havvindpark på 88 megawatt stadig. Det er ikke en ganske liten park, men et viktig steg for å få ned kostnaden for havvind. Ambisjonen deres er at innen 2030 skal havvind, flytende havvind, koste ca. 50 øre per kilowattime. Flytende. Bunnfast havvind i dag, der finnes det prosjekter som bygges ut for ca. 50 øre per kilowattime. Så bunnfast havvind er i dag billigere enn flytende havvind. Flytende havvind er igjen på vei nedover. I mitt hode så er det sånn at flytende havvind kan faktisk bli den billigste energiteknologien. Fordi det er et produkt du kan standardisere. Du trenger ikke å lage spesielle understell som kan tilpasses havbunnen turbinen skal stå på. Man kan lage masseproduksjon. Så dette kan bli mye billigere enn 50 øre per kilowattime hvis man fortsetter å utvikle teknologien. Men det krever forskning, innovasjon og utbygging. Utbygging er viktig, men også forskning. Vi får se om dette virker. Er det lyd å få? Nei. Okay, da får dere bare lese teksten. Så får dere tenke at det er litt musikk i bakgrunnen. Det sier litt om hva vi har forsket på i et forskningssenter som vi hadde fra 2009 til 2017, som het Novitec. Der utviklet vi 40 innovasjoner. Her forklares noen av dem. Og verdien av de her innovasjonene, hvis de blir tatt i bruk, vil være mange ganger det som er investert i forskningen på havvind. Og det er viktig da for å få ned kostnader for havvind at man tar i bruk denne type innovasjon. Mye av det vi har forsket på her, det har egentlig dreit seg om å levere kunnskap til teknologileverandører, som så har kunnet eksportert varer og tjenester til utlandet, til det internasjonale havvindmarkedet, og sørget for eksportinntekter til Norge. Og havvind er faktisk Norges største fornybare eksportnæring. Det er i hvert fall sånn Energi 21, den norske FoU-strategien, har formulert det. Og den baserer seg på at årlig eksport av varer og tjenester innen havvind er ca. 5 milliarder norske kroner per år. Jeg tror det kom en pressemelding i går eller i forgårs om at Aibel nylig hadde fått en ny kontrakt på å bygge et stort understell til en havvindpark i Tyskland. Verdi på over 2,5 milliarder, bare til den ene kontrakten. Og SINTEF og NTNU har gjennom Novitec og andre prosjekt bygd seg opp til å bli blant de ledende aktørene på havvind FoU i Europa. Og det er en posisjon vi gjerne vil fortsette med. Vi vil gjerne fortsette bidra til at havvind kan gjøres billigere. Og vi tror det her blir viktig. Dette er det vi vil forske på, og det her Norge har leverandører som kan levere løsninger på det her. Og det her hvor vi har god kunnskap for å kunne få ned kostnaden med havvind. Det bygger opp under FNs bærekraftsmål. Jeg skal bare si veldig kort om det. Det dreier seg om å skaffe rimelig og ren energi. Det dreier seg om å bygge industri, innovasjon og infrastruktur, sånn som offshore-nett.
Det er faktisk også et poeng at det er med til å forsyne store byer med kraft. Utenfor London bygger man store havvindparker for å forsyne London med kraft. Utenfor New York vil man gjøre det samme. Og det er selvfølgelig et viktig klimatiltak. Der stod på trykk i Adresseavisa for noen dager siden. En kronikk jeg skrev sammen med Johan Hustad på NTNU. Sintef og NTNU gjør mye sammen her, og jeg tror bare det kan stå. Så jeg bare oppsummere med at det her er vinn-vinn. Takk.